Velkommen. Vi skal i denne filmen se på retningsdiagram. Et retningsdiagram kan være et godt hjelpemiddel for å gi oss et bilde av hvordan løsningen på en differensialligning vil være, uten at vi selv regner ut den generelle løsningen manuelt. Vi skal se på et eksempel vi har jobbet med tidligere, og det var at y-derivert var lik 2x. Det vi har her er da den deriverte av løsningsfunksjonen. Det er lik 2x. Og dette her er jo stigningstallet til tangenten. Så det vi kan gjøre da, hvis vi skal gjøre det her for hånd, det er også å tegne et lite koordinatsystem. Og så merker vi av noen punkter. Vi trenger ikke å ta så mange i det eksempelet her. Slik. Og så gjør vi følgende. Vi setter nå inn forskjellige verdier. Hvis vi lar x være minus 2, så vil y-derivert være minus 4. Og det betyr at i x lik minus 2, altså alle verdier som er slik at x er lik minus 2, så vil stigningstallet til tangenten til integralkurvene være minus 4. Da kan vi tegne noen små piler da, med stigningstall lik minus 4. Det blir litt sånn, oi, det er ikke så lett å få det helt nøyaktig, men det blir noe lignende slik. Så kan vi sette inn, se hva vi får nå, x er lik minus 1, jo, da har vi y-derivert være lik minus 2. Så kan vi tegne flere piler nedover her med noen stigningstall minus 2, så de vil være litt slakkere. Da kan vi fortsette ned på den negative siden av y-aksen også. Det er ikke noe veien for det. Vi kan nå ta med noen flere. Vi kan ta x lik 0, det er jo y-derivert også lik 0. Så da har vi små piler med, som er flate. Stigningstallet er 0, de hverken stiger eller minker. Og så kan vi fortsette slik, kan ta med en til, x lik 1 gir y-derivert lik 2. Og da vil vi jo få piler som går litt skrått oppover. Men det som er litt fint da, det er at hver enkelt av disse pilene gir jo ikke så veldig mye informasjon, men til sammen så gir det et ganske godt inntrykk av hvordan denne kurveskaren, altså den generelle løsningen, vil være. Så her kan jo vi nå skissere da i en mulig løsning her sånn. Og det har vi faktisk da gjort uten å løse selve differensialligningen.